Du må velge Hvis du opp skal ha lyden. stemmen din med sin dre, så må du gå inn i partiet. Og så må du trykke at du skal ha lyden din med. Men Peter, jeg er jo med. Der dukker du opp. Hørt lov til språk. Ja, men Sindre, du kan jo... Fikk jeg en reklame på min egen Twitch. Buuu! Inntekter til deg selv som du ikke... Som du ikke tar på. Jeg får ikke noe for det. Ja, men det her er den rette Prison of Elders. Destiny April update. Den rette, den som gir oss den der chest. Ja, men det er fordi jeg egentlig bare fordi jeg har lyst til å ha lyder. Jeg må caste her, jeg kan jo vært... Jeg kan i hvert fall få lov til å være lyden. Skal vi se... Det var kanskje mye ute, så jeg forvirrer meg igjen. Vi sender, men vi har ingen seere, og jeg får derfor en jævlig lite firkant nede i høyre. Bare vent. Det står én. Det en ser. Jeg vet ikke. Jeg er ikke klar for det her. Hvor er Suros min? Suros! Nå kan du skrive litt på TV-en. Det høres sikkert veldig gjennom. Hvor er fjernkontrollen? TV-kontrollen min er borte. Jeg begynte. Å, det her var spooky. Er det taken? Hvor i helvete er TV-kontrollen min, Talia? Sett deg, Talia. Åh, fy... Satt du på deg? Nesten. Really? Det står at du... Nå står det at du streamer, sier. Vel, det er fordi jeg streamer, Peter. Good timing. Prøv å stå igjen når jeg er riftet. Er det wacky? Det er så mange dregs. Skulle ikke helt. Taking dregs. Er det vandalized? Jeg tror taken skal være farlig. Ikke enda, det er 260 light. Ah. Men denne her gir free chest. Da må du bare skyte der han blir, og være ikke der han er. Pro tips. Sånn Zen Master Sindre, right there. Hvordan føles det å være debuffet, Sindre? Er ikke den klassen. Hvordan føles det å være en Warlock som er debuffet? Er klassen som ble buffet. Fuck. Sunsinger er mainen. Ah. Warlock ble debuffet. Ja, men Sunsinger-klassen ble buffet litt. Jeg tror Titan også ble debuffet. Hunter har gjort ikke en drit. Sikkert fordi det er for å få folk som spiller Hunter, at de skal gi det ist og bry seg. Oh. Nei, for det er Hunter... Our 2 seere! Our 2 seere, Peter! Oh my god! Oh my god! God. Enemies die. You live. A triple. Du må nesten skru på lyden din sin da. Alt. Hvis du åpner... Ser han bare høre en tredjedel av joken. Så står det at du må... Så står det include my audio. Øverst. Yes. Hvis du åpner der du kan se partiet vårt. På sidebaren. Jeg tror jeg får en ølflaske for en gang. Du bruker... På party-greia på Xboxen. Party... Ja, party.
Jep. Include my audio skal stå på party. Popcorn datt. Jeg er en del av streamen nu. Hæ? Du er en del av streamen. Oh, det er våre hele to seere. Derav ene er Peter, så det er en som ister å se på. Egentlig. Ja, det er det i hvert fall. Det er trist. Jeg vet. Men det er Peters Twitch-liv. Hvorfor er jeg egentlig streamet min og ikke på Spillbox-kanalen? Hæ? Fordi det var du... Ja, vi har ikke suttet det opp ennå. Hvorfor fikser du ikke det? Ja, men jeg lagde jo en egen Spillbox Twitch-kanal. Mens det må nesten fikses på DC, og du gidder ikke. Det har du rett til. Jeg er rett. Ja. Og så spiller vi nå da Destiny i navn av... Nei, jeg endret det. Nå heter det April Update Hype. I Destiny. Du får fix til Spillbox når neste gang vi har LAN. Så da blir det ditt problem om det aldri skjer. Hvorfor får jeg ikke ammo? Jeg får bare special ammo. Jeg har bare sånn 40 skudd igjen på Assault Rifle, så jeg tror. Hva du ler av? Ledd av, tror jeg. Jeg husker ikke. Jeg liker ikke det. Oh my god, Splinter Mines. Dismantle Mines, yes. This brings back memories. Du skal drepe deg. Fra å slåss mot han... Hva faen heter han? Skolas klokka 4 på natta og blir frustrert for at man tar opp. Det er jo bare fordi du er sugt. Min siste. Naha. Men jeg tenkte ikke å sitte opp til 4 på natta. Du hadde ikke House of Wolves da. Ja, men jeg slapp å sitte opp til 4 på natta. Ja, så det kan du ikke benekte. Det er engelske folk som stakk. De er jo en time før, og så når det var 4 på natta hos deg, så var det 5 hos natta på de. Hos de. Du sa Xbox-appen på Windows 10 min med at du streamer. Well, whoop the fucking do, Peter. Litt. Litt eller ja. Oh my god, Scorch Cannon. Scorch Cannon hype. Fuck off! Din kønt! Hva jeg har? Nei, hvem vet. Jeg går til Splinter Mine. Jeg har Scorch, jeg kan ta den ut. Jeg skal bare ta liv av alle de milliardene med Taken som spawn. Ja, jeg har en halvår som tar oss av bombet, du tar resten. Faen, en one-shot dem jo alle sammen. Skors kan vibrere ikke når jeg skyter. Har du på vibrasjoner? Jep. Jeg kan ikke spille uten. Det er frustrert. Yeah. Vi har første def. Jeg fikk en treasure key. What? Jep. Nå kan du gjøre vanlige prisoner. For det is det. Paradis er is og noob, sier Peter is gay noob. Hæ? Jeg kan så hete Paradis er gay. Vent, jeg må på Twitch. Paradis er is og noob, sa gay noob. The two gayest guys on earth playing gay på Twitch. Jeg lurer hvem som har det. Hvem er det? Who are you? Kan vi hete? Hæ? Slash NXG Paradiser. Vi må støtte på nu. Hey, live Rocket League on NXG Paradiser. Det skal være oppdatert. Det er oppdatert hos meg. Det er oppdatert på linkene mine. Å, der er den. Destiny April
Update hype. NXG spiller Rocket League hype. Vänta! Står Rocket League där? Det står Rocket League där fortfarande. Hodeskaller som ligger och flyter här. Ja, jag uppdaterat nettopp. Sindre, kom och se allt med här. Det ligger hodeskaller och flyt. Shut the fuck up nu. Come on! Vem är Paradis Elisa Noob? Jag vet inte, jag kan inte se dig. Jag är nu inte inne på streamen och checkar så jag vet inte fan. Det är säkert Hans eller Bovits. Träsen han Simon. Varför du... Oh, där är en! This is not, it's Rocket, not Rocket League, League retard butt boy. Nej, han fixar inte Rocket League. Det står fortsatt Rocket League. Nej, men du må uppdatera. Så byta det. Ja, men då kan vi klaga helt till vi uppdaterar, kan vi inte. Det är taken genom hela det här. Allt är taken, kan du tror? Vad fan är vits med alltså forskjelliga områden då? För det var forskjelliga tank som är blivit taken. Au. Nej, det... Jo, här har du taken Vex. Au. Det var troll där. Get the life. Kanske det är Simon? Ja, jag tippade han Simon. Hej Simon. Jo Simon, det var väldigt Simon då, Simon. Det kommer nog att bli en sölta, så det är inte vant Simon. Eller så är det Simon och så blir han bara som, nej jag är inte Simon. Jag gratulerar dig, vem den du är, med att faktiskt ta den tiden till att kanske laga en egen e-mail. För, det som... för att få det namnet. Det är egentligen dedikation och det är ganska imponerande. Too much. Jag satte egentligen lite pris på att han brukar så mycket effort på att göra några. Deleted link. Har vi en bot? Fuck. Har vi en bot? Hä? Vi ska inte ha en bot. Kanske det är något automatiskt. Vi har fan inte någon bot. Är inte så fort. Inte du Sim, jag tänkte på streamen. Inte du. Oh, ja. Får jag stå åt link? Åh, oh, kuk, det är en svär kar här. Fortran. Oh no shit. Kan du tro att du drömt den? Åh nej. Känn bara en sätt på Fortran. Är det inte han som går på R-tube och blir frisk? Eller nej. Han gick på Fortran för att bli frisk igen. Det var en grej. This gay guys posted gay pictures online. Gift! Nu ska jag ha skotchen. Nej, nu har jag inte fått den. För du fick inte den i stället, nej. Men vill det heavy ammo? Ja, den skotch. Ah, kunde jag bli snipet. Nej, va? Au! Tog någon den? Nej, just det, shit. Ja, då blev den bara borta. Vi har tre seere, men en av de er meg, og en av de er der, så det er fortsatt samme mengde seere. Egentlig. Er du logget inn til sin? Ja. Ok. Hvorfor gidder dere å se på deres egen stream? Nei, for dere kan jo se hva Bovit skriver. Disgusting! Hvem enn det er? Absolutely disgusting. Absolutely disgusting. Jag tror inte det blir någon som är någon som blir att bry sig om att se på här på gruppen. Please don't ban me, I enjoy watching gay butt parties fucking on stream. I do. Ha, bled. Åh, kuk, splinter mine. Ha! Åh, gud du ta den, jag går och revivar han, Peter. Det är dit här på tur, så. Good job. Det är inte kappa en gång, varför brukar du inte kappa? Det är ju kappa. Jag är skuffad över det, Peter is a noob. Paradis is a noob. Åh, kappa och salt! Oh. Salta. Han salta. Han salta streamen, Peter. Han salta streamen. Nu lär han av det. Eller chatten är fylld med det. Streamen är som 5 sekunder efter. I know. Det är sån alla streams har varit. Det vill bli någon Twitch-noob.
Var det egentlig meningen at det her skulle være noe vanskelig? Det her var jo fett rett. Nei, det er 260, right? Nei, jeg tror vi er på det enkleste. Er vi på det letteste? Det er 260, det er den som gir chesten, det er jo den jeg valgte. Ja, men får ikke vi chest av de andre også? Nei, ikke garantert. Den her er garantert. Oh, wow. Really? Ja. Ikke garantert loot på slutten. Ikke garantert sånn greie chest. Ja, en sånn den, ja. Ja. Det er ikke sikkert det kan være epic. For den er garantert i hele veien. Hvis jeg får... Det er en vi får den kappa. Hvis jeg får kappa. Men du forstod det sånn at det var garantert chest, og du trengte ikke key til den. Ja, men sånn, nå tenker jeg på den der chesten som du kan kjøpe. Ja. Det er lurt boksen. Ikke... Taken armor. Ikke den der chesten som... Ah, kuk, jeg blir dyttet. Det skal også være... Det skal være større sjanse å få de her emotesene fra tidligere i Nightholds. Var det noensinne en sjanse? Jep, det var før jeg fikk noen. Vel? Jep, men nå skal det heller ikke replace... replace vanlige looten din. Du vil få loot pluss en emote, hvis du får emote. Så du har loot og sjansen til en emote? Jep. Så har de decreaser sjansen for å få en ghost. Hvordan faen har du en total på nesten 300 views på streamkanalen? Det er den kuleste i hele galaksen. Da hadde du hatt mer enn nesten 300 views, da. Jeg er for kul. Jeg er faktisk litt mer. Åja, faen. Spreng og ta! Åh, dæven min. Jeg held på. Good, good, good. Bra, jeg drept. Skyt han i ryggen, han på siden. Vi glemte jo faen meg helt av ting. Nei, dere glemte av det. Skjøt han første runde av det her? Ikke jeg kom på første runde av ting. Det er helt sånn område. Øynene. Ripp. Jeg springer mot C. Jeg håper endelig de her er klar over at jeg ikke er der, Peter. Nei, jeg er jo god. Jeg har ikke lyst til å bli utsatt for en sånn skam. Jeg er jo god i det, altså. Det er så klart å se forskjell. Ja, men du er der. Så liksom... Takk. I don't want to be that man. Are you gonna be so rude? Fordi jeg er meg, og jeg er egentlig ganske glad i å være med. Ganske artig å være litt sikker. Kan ikke noe om humen, du? El? Jeg trodde hva du gjør da. Nei. Fuck you. Åja, der hørte du det. Oi faen, jeg er tom for ham. Jeg var så overrasket over at jeg fikk et så chill svar fra ham på en sånn kommentar. Jeg blir gradvis mer sur på deg for det. Gradvis. Ja, hva er det shotgun du bruker? Guys, jeg tror det er ammo på primary våpenet mitt. Håper det er en shotgun. Nei, har en sniper. Jeg hadde et sniper, jeg døde. Jeg døde ut som forresten, så revive jo en sinne. Jeg er også fri fra ammo. Revive jo en sinne, du. Hva er modifieren? Jeg spawner om 15, bare holde livet, holde livet. Det var literally umulig. Hold med livet. Du var. Faen, Peter! Du stod og bare sprunget litt innimellom. Alt er din feil. Vent, må vi starte fra første nå? Nei. Nope. Bare fra denne. Ok. La meg equippe sverdet mitt. Hvordan er de? Podcaster. Let's go. Hvor er det jævlig svårt? Hva var? Recharge ability is significantly reduced. Så ikke waste usynlige skana. Du går ned litt. Jævla taken.
man. Så lenge du ikke tar den her, da. Ha, taken. Ja. Det var en sånn cross-language joke. I don't get it. Ain't nobody got time for that. I don't get it. Hmm. Men det är roligt att paradis är liksom nu. Han dör då kanske. Och hopp det. Han dör Chris. Hä? Kom det Chris. Kan det vara kamp som helst. Han är här fortsatt, det fortsatt tror jag ser. Eller så har vi fått en ny igen. Ja. Bra intet. I don't know. Åh, det! Au! Mm. Det är inte så dålig egentligen, den här armbandet-pistolen. Åh, jag mine! Nej, den är väldigt grej i PvE. Men inte PvP. Ja. Jo, den kan treeshotta folk i PvE. Ja, men det kan de flesta, och det... Är... Vill du slantla? Advance. Au! Au! Jag stött på en vägg. Huk. Ja, han dyttar mig ut av plasten. Jag får den mina. Bant. Mina OP. Ja, man må gå och ta den mina. Ingen tur. Ingen sure miner. Jag tar den. It's not mine. Ja. Got it. Där har vi det, ja. You have. Så vi bare en wave til? Jep. Vel, i dette området. Du skjønner hva jeg mener. Kabal er verst. Jeg har vært i alle områdene. Men da? Nei. Form. Vex. Du er nest. Ja, vi har vært i alle. Du er neste bossen. Ja, jeg vet. Oh boy. Jag på kort som special ability sen då. Hoppas inte jag har den här tingen så... Han jäveln ger one så gjorde att golpet blev... Floris lava? Då var borta i backen så... Ja, literally Floris lava. Hon måste stå och hoppa konstant. Ah, tjusynligheten i... Hur ska jag dismantle mig en stund? Oh, tjusynlig. Fuck. Ja, den är där borta. Okej. Okay. Jag kan inte ta det. Jag blev dyttad av sån tre shields samtidigt. För du sätter inte en vägg. Ja. Not good. Jag kommer inte räkna alla mina. Det är 2 sekunder igen här. Jag är klart det. Nej, inte det. Nej, akkurat inte. Fuck. Och nej, jag har en länk sett... igen. Jag har sett en länk igen. Well, it didn't work. Kanske svarte inte är så bra. Vad eller skulle ni... Jag tog lite magasin. Ta på mig det bästa jag har. Jag har på mig lite dåligare kappa. Trickle. Let's go. Jag har lyst på mat. Har ikke du popcorn? Du vet hvor lite mettende popcorn er. Ja, ganske mettende. Tenk på fattige barna i Afrika. Du er ikke mer mett. Som å leve på bare popcorn. Right. ain't nobody gonna get my popcorn. Ja, her var det folk igjen. Nah. Det är inte folk. Oh boy. Kommer allt här att skjolla? Varför har de ark? Det är liksom det ena tingen jag inte har. Det är ju vanligt för Kabal att ha ark. Han ger tick. I guess.
Nå kommer jeg en fette gullhelper, så faen er det verste. Hvorfor må det være fint her i testen? Jeg skal prøve å se her, lava... Peter, du må reklamere for å screen. Hvis jeg lava splight level, så skal jeg prøve å fokusere på bomben. Gjør det Peter, du etter jeg har. Jeg gjør det etter jeg har. Jeg får gjøre det her. Får vi alle ikke dø. Jeg vet ikke. Ah, kuk! Jeg prøver å dekke deg. Gud. Det er living shield, din kønt. Det er nailer. Fuck! Han klarte ikke begge det. Nei, han klarte akkurat ikke revive. Jeg var sånn et halvt sekund unna å revive. Double kill! Hvor er mina? Jeg tar mina. Kønt, jeg har ikke ammo. Jeg flås jævlig mange folk der på metten. Mettbrua er som de fleste flåsen. Eller stønner, hva faen skal jeg kalle det. Hei! Hvis vi prøver å ikke dø nå, så kan jeg klare det. Vi har fire seere, Peter. Vi har hele fire seere. Sånn betyr det enda en kønt inne deres, som sikkert er bare for å gjøre narr av det. Wow! What the fuck? Fann, det er den eneste seeren vi har hatt til nå, er... Paradisiris av noob. Jeg blir drept av en sånn... Jeg blir drept av en sånn enemy, men det står Miss Adventure. På du kan ha blitt dyttet inn i en bag. Det betyr at arkitekturen har drept deg. Det er med knockbacka deg i så høy fart at du døde når du traff veggen. Jeg skal ikke stå kill by the architect, da. Nei, Miss Adventure og... Miss Adventure er selvmord. Prøv Miss Adventure. Jeg skjønner egentlig ikke hvordan jeg klarte å gjøre selvmord. Prøv selvmord! Jeg klarte å gjøre selvmord der, men... Det er noen kule etter dette. Prøv selvmord! Jeg prøver å stoppe dem. Det gikk veldig dårlig. Jeg så dem. Jeg går for self-revive. Hjelp meg, for faen. Jeg prøver å snipe dem, kan du stå inni der? Jeg blir knocket vekk! Jeg er død. Sånn. En av mine T er allerede oppe. Woooo! C-mina er oppe. Jeg respawn om 8. Hæ? C-mina er oppe? Ja. In C minor. Det er en sånn tegnet. Du burde ha cloak der, tror jeg. Respawn her. Jeg har ikke cloak. Jeg går til C-mina. Hvem er nummer 4? Shoutout til nummer 4. Faen, jeg klarte det ikke. Skal noen ta den, vær så snill, før vi taper igjen. Please. Jeg er på tur. Jeg må ned. Nå må vi bare ikke dø. Åh, stønner alle der. Stønner alle på plattformen. Gjorde vi det? Ja. Går vi etter objektiv eller å drepe den? Objektivene er klart. Killing time. Yeah. Oh, tank of prison vendors is a challenge. Been too long. Det er vel heller det at det er så store mengder med folk som alltid er challengene, ikke? Ja, og damage må det at de tål så jævlig mye. Det er irriterende, altså. Å nei, vi mistet en seer. Det var sikkert seer 4. Seer 4. Kanskje det bare var en Twitch-admin som kom inn. Nei, streamen stoppet vist nok. Streamen funker også. Kjøs meg. Funker også meg også. Så. Kanskje det bare dårlig internett. Det er ikke jeg som burde streame. Hæ? Da er det ikke jeg som burde streame. Nei, det er en person som har dårlig internett, ikke du. Really? Når det funker smooth for alle andre, da er det ikke du. Så det er noe smooth i 720p. New face, det er feil for deg. Å, boy.
Here we go. Er du her igjen? Åh, ja. Åh, boy. Kama. Åh, faen, det er sånn jævlig. Hvis han ikke har skjold. Hvis han ikke har skjold, det kan ikke være skjold. Han har definitivt skjold. Hva? Nope. Nei, det har han faen ikke. Åh, damn. Oh my god, jeg skulle ha hatt... Hva kan hette... Wow, han gjør damage. Vi har også lagt det var jo rart at han gjør damage. Black Spin, vil du ha tenkt på. Direkt, vi bruker Sleeper på. Sleeper Simulant. Jeg gjør 2015 damage på headshots. Nei, jeg gjør 4000. Det er fusion, det er gitt gutt. Ikke stå i skuddlinja, altså han gjør jævels med damage. Jeg gjør ikke. Jeg vet ikke. Au. Jeg gjør 8000 kart skudd med... Hvorfor er det dårlig å snipe her? Jeg har sånn 3-14 i damage på en snipe her. Damn. Skulle ikke vært dårlig på noen måte. Jeg ser grammatikkfeil. Dette kan være hans. Eller egentlig hvem som helst. Wow! Men han gjør narr av jøda. Fucking hell! Så Peter, fortsatt her bare for å gjøre narr av deg. Han er stønnende. Bare nuka på henne. Kjem ads. Ikke så mye. Jeg prøver å ta meg av ads her borte. Nok til å være irritert, altså. Nå, det er ikke noe rage stage. Enda. Det er som oftest når det er en fjerde der. Bare han her. Ja, er han ikke det nå? Jeg vet ikke, jeg ser. Oh my god, hvorfor han skjold? Hvorfor får du bak deg? Send deg bak deg! Jeg så det. Nei, litt. Skylda meg ned igjen. Og ikke bare gjør narr av jøda, men også holocausten. Ja. Her skaffer vi et hyggelig og godt miljø. Her har du internett. Til den eneste hjernen vi har. Som er den karen som skaper det hyggelige og gode humørmiljøet. Du vet aldri hva du må få bruke for en highlight. Han har lyst til å pulle deg, Peter. Det var superkult. Jep. Hvor vi skal møtes, hæ? Åh, det er nesten død. His HP is low! Fire everything! Må av til snart, jeg fikk en spawn-gear, men det kommer ingen. Er det egentlig en modifier på? Jeg vet ikke. Hang on! Kan du gjøre damage for å bli å begynne å knåle? Det er på han. Her er aften. Han dø. Skaff Karin, han droppa ingenting. Woo! Eww. Takk til deg, Elak. Vi kan jo meet up and need a good butt for meg. Hva er jeg sånn? I'm tired of shit. Jesus Christ. Du har veldig rare venner, Peter. Du dør nå, så er du fucked. Oh boy! Treasure! Boy, oh boy, oh boy! Delicious day! Marks, faktisk. Nice, jeg fikk legendary engram. Jeg fikk en... Prison off.
Jeg må ned en liten stund etter det her. What? Hey. Sterling treasure. Oh boy. Oh, daven, check stats on på det gearet. I know. Holy fuck. Bra, infusing material. Gauntlets med 294 armor. Jeg kan bruke infuse armor. Jeg tror det er Bovic. Oh my god. Hvorfor gikk du tilbake ned? Jeg gjorde ikke det. Jeg fikk ikke komme ut av loading screen en gang. Oh my god, jeg fikk en 314 fusion rifle. Why? Holy shit, det gir jo jævlig høy level. 315 sko. Kan vi fjerne til The Tower sånn at jeg kan få... Jeg skulle gjerne gjort det, men liksom, jeg fikk ikke valget. Da går jeg bare ut når jeg kommer inn. Hvordan åpner man en sånn ting? Jeg vet ikke. Let's go to the tower. Eller Paradise is a noob. Så... Post ditt hjerte tilbake. There we go. Back to the tower! Vi skal til Reef. Åh, vi skal til Reef. Back to the Reef! Sweet stones. Og du klarer å streame i 720p. Das ist nice. Shot in the heart and you're too late. Og folk påstår at de får jævlig bra loot fra Nightfall. Jeg har nesten 700 modes of light. Ja, alt droppa i fette høy light nå. Vi har funnet himmelen. Jeg fikk Spectre boots. Hva er det for noe? Kanskje jeg burde åpne min. De heter Hunter. Hvor er jeg? Der. Jeg fikk Hunter-hjelm. Jeg avskyr det. Taken Hunter-hjelm. Hvorfor hjelm da? Jeg bruker fire seere, ja. Jeg bruker exotic hjelm. Hvorfor er det ikke mulig å skje seere? Nå er det ikke akkurat i lista for det. Jo, en viewer list. Hvordan ser jeg? Oh my god, det røyket fra toppen av høyet mitt. Det var dritkult. Postmaster? Nei, den var ikke så styrende her hjelmen. Den har 3 defense. Varkis har. Warrior Boyen. Ah, hva er quest? Elder Sigil. Og det er spesifikt hvordan Legendary Engram har tenkt å forhandle som Varkis. Nå kan jeg bare kjøpe kappa. Jeg må ha spesielt type Legendary Engram. Let's see what we got. Dritt.
Rett. Den gir jeg til Titan Man. Hva er det? Hvorfor er det sånn quest og sånn? Må jeg ta Challenge for Elders? Jep. Jeg fikk en 3-6 blå shotgun. Hvorfor er det så jævlig høy? Jeg vet ikke. Nå ser jeg en blame with brain. Æsj. Bare æsj. Så fikk jeg 3-9 shell. Damn. Oh, jeg har 2 kromas. En kvit, en gul. Stek. Den bare... Blir lenge borte. En time. En time? Hva faen skal du gjøre? Skje flash. Kødda. Det er sånn for mye lenger, jeg. Det var mektig argument du har, Pelle. Really? Ta det opp! Time. Nei, det... Vi skal se det på popcorn time. Nå går jeg og Sindre og skaffer alt det kule greiene mens du er borte. Snakkast. Fuck you.